Hei hei og hjertelig velkommen til Horten. Da det meetup her med gjengen her baki, vet du. Så det flott. Med Elio-gjengen, så se frem mot det. Så det blir bra. Så sjekk det ut. Meetupet her. Med vafler som serveres. Wow, fantastisk. Veldig kult. Halleluja. Yes, fint å være her i Horten også. Det er veldig kjekt å være her. Jeg heter jo Daniel og er fra Morana opprinnelig. Veldig glad i Jesus og synes det er super å få lov å dele om de gode nyheter om han. Og fint å reise her med Mr. Levi. Det er også veldig trivelig. Så det blir veldig bra opplegg det her. Se frem mot det. Og største ønske vi har er at du skal få lov til å møte Jesus og erfare Jesus. Så bare oppleve han som en person i livet, at du kjenner at wow, det her er faktisk en relasjon jeg kan ha, noen jeg kan ha med, noe med å gjøre. Det her er noen som kjenner meg, her er noen som har forståelse til meg og som ønsker å møte meg på dypet. Og det er jo det vi lengter etter, rett og slett, at du skal få lov til å erfare deg og kjenne deg i livet ditt, at wow, Jesus her, han kan virkelig forandre deg, han vil forandre deg, han vil møte deg. Og det er ikke bare at han er livet, men han er selve livet. Han er den som vi skal få lov til å ettertrakt med livet vårt. Det som er så fantastisk med Jesus videre er jo det at han faktisk har, han har jo dødd for oss på korset. Han har jo gitt hele sitt liv. Så jeg bare taler ut her til alle i Horten. Jeg bare taler Guds fred over dere. Og jeg bare taler ut at dere skal få lov til å erfare Gud og åpne opp hjertet deres for ham. For Jesus, han er levende. Han er, står i Bibelen at Jesus sier at han er veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til far uten ved ham. Og det er noe som står skrevet der i skriften, at han er selve livet. Og nå har vi jo veldig mye sånn der, alt mulig fra virusepidemi og alt mulig som skjer i landet vårt. Og jeg bare tenker på det med viktigheten av at vi får lov til å forstå hva med våre sjel, hva med våre sjel, hva med evigheten. Hva gjør du når den dagen kommer hvor hjertet ikke banker lenger? Hva gjør du når den tida kommer hvor du ikke lever lenger og hvor du på en måte går inn i evigheten? Og det er det vi ønsker å formidle til dere, og forståelsen av det med evigheten. Forstå det at vi er evige skapninger, at vi skal få lov å ha den her entren sammen med Gud i fellesskap med han, og erfare han på innsida på dypet. For vi kan ha mye hodekunnskap om Gud, vi kan høre om han, vi kan vite om han og sånt, men så kjenner vi han ikke personlig. Og det han ønsker at vi skal bli personlig kjent med han, og personlig få lov til å erfare han i livet vårt. Og på den måten så vil du få lov til å oppleve at du er en ny skapning i Jesus. Så står det at den som følger Jesus, alt sammen blir nytt når man følger Jesus. Man blir til en ny person. Man blir til et nytt menneske. Og Jesus har tatt på seg alt på korset. All angst, all depresjon, all smerte. Alt det vi kan plages med har han tatt på seg på korset. Og så tok han på seg alle syndene også. Sånn at han døde for oss. Ikke bare at han døde for oss. Men samtidig på korset så døde vi med han også. Så det vil si det at vi er allerede død. Vi døde med Jesus. Så når vi følger Jesus, så velger vi også å bare ta imot at vi døde med Jesus. Og det er en sånn utrolig nøkkel vi kan få lov til å ha i livet vårt. Og bare vete den tryggheten med han. Og sikkert mange som har barnetroer, som har vokst opp i kanskje kristne hjem, eller vært på søndagsskole og sånt, og har tanker om det med Jesus, så er det jo sånn at vi kan få lov til å bli kjent med han, gjennom at vi omvender oss og sier, Jesus, jeg vil følge deg, jeg vil ha fellesskap med deg, jeg vil bli kjent med deg. Og da skjer det noe helt spesielt på innsida av livet vårt. Vi får det nye livet da, med han. Vi får lov til å erfare Jesus, og vi får lov til å kjenne at han er personlig i livet vårt. Så hva er min vandring med det her liksom? Hvem er du, Daniel, som driver å si sant? Og hvorfor gidder du å gjøre det? Og bruk tida di til å stå her i byen og tale om Jesus? Det er jo det at jeg har fått lov til å møte Jesus selv. Jeg har erfart han selv. Han har møtt meg. Han har forandret meg. Jeg var selv 16 år gammel da jeg møtte Jesus. Og det skjedde i Mo i Rana mens jeg satt og så på TV. Så opplegger jeg å bli helbredet i handa mi. Jesus kom og helbredet meg. Med sin kraft, jeg kjente en kraft som kom over meg, og smerten jeg hadde i venstre hand forsvant, og jeg kjente varme og prikking. Og jeg fikk et slags møte med Jesus, og jeg leste om han mer på internett, og leste om Jesus og ble interessert i Jesus, og fant ut at Jesus er sannheten, veien og livet. Og jeg valgte å gi mitt liv til han og si, Jesus, jeg ønsker å følge deg, jeg ønsker å slippe deg til i livet mitt, jeg ønsker at du skal være Herren i mitt liv. Og det forandrer hele meg.
Det gjorde det, og det har vært en vandring, selv om det ble døpt i vann, og det har vært en sånn vandring i å forstå det at, at Jesus er ikke religiøs, men han er frihet, og han er kjærlighet, og han er ikke langt unna, han er nær, alle dem som påkaller hans navn er han nær. Står i skriften at for så høyt Gud elsker verden, at han ga hele seg til den. Så det er bare en sånn trolig nøkkel til det. At han ga hele seg, han ga sin sønn, for at tror på han skal gå fortapt, men ha evig liv, og da vil jeg si ha evig liv. Og det er evigheten, og det vi deler om, og det vi brenner for, og det vi ønsker å forløse og formidle til dere her, at Jesus er veien, sannheten og livet. Og jeg bare taler ut her i Horten, jeg taler med autoritet, jeg taler profetisk også, og bare si at nådetiden er nå. Så lenge du lever, så er det nådetid. Da er det tida du kan få lov å bli kjent med Jesus. Og det står jo at Gud er kjærlighet. Samtidig er det veldig konsekvens i forhold til våre synder. Det har vi gjort galt i livet. Vi må på en måte stå frem til ansvar med det vi har sagt. Stygge ting vi har gjort, og synder vi har gjort, og forbrytelser vi har gjort i forhold til hva Guds lov sier. Og det må vi betale for i etterlivet. Men du trenger ikke å betale for det, for det er allerede betalt for. For Jesus betalte det for deg på sitt kors da, når han døde for deg og delte sitt blod, altså. Delte alt sammen, så at du skal få lov til å følge han. Og disiplene etter Jesus, de ble jo veldig gira. De får jo ut og forandre verden. Han hadde jo Råtas disipler med seg, Johannes, og han hadde Peter og flere av disiplene som var med. Markus, og de for ut der, og de forandret virkelig nasjonen. De snudde opp ned dit de for, og mirakler skjedde, og helbredelser skjedde. Og Jesus han sier at hver den som tror skal få lov å legge hendene på syke og se at de blir frisk. Den som tror på Jesus. Så derfor er det sånn at vi praktiserer helbredelse. Så de av dere som er her, det er gratis vafler, folkens. Kom og få vafler. Og så ber vi for dere som er her for helbredelse for og med, og bare ønsker at dere skal få lov til å erfare Jesus. Det ønsker vi etterpå. De av dere som trenger å bli bedt for, så ber vi for dere. Og vi gjør det. Vi taler Guds ord, og vi taler Guds sannhet. Og nå i dag er det veldig mange som går på kompromis, hvor de sier at nei, Gud er ikke så viktig, og Guds ord er ikke så viktig, og så videre. Og det skjer også i andre kirkesamfunn også, at man går på kompromis og bytter ut Guds ord mot sannheten man selv finner på. Og det er ikke greit. Det er feil. Det vi trenger å gjøre, det er å holde oss til ordet, det Bibelen sier. For det er det som er riktig. Og Bibelen er skrevet for lang tid siden. Og allerede nå så ser vi flere sånne her oppfyllelser av Bibelen som kommer. Så det er sterkt. Så det var det jeg ville dele med dere her. Og bare ønske dere velkommen til det og spise her med oss og være i lag. Så skal jeg be for dere som er til stede her og dere som ser på video akkurat nå. Så Jesus, jeg ber for dem som ser på nå, at du skal komme og møte de herre med din kraft, Jesus. Jeg ber om en forløsning over livet deres, og jeg ber at de skal få lov til å erfare deg, Jesus, på dypet, og kjenne at du er konge, og at de skal få lov til å erfare ditt nærhet og ditt nærvær og sånt også. Så Jesus, jeg bare takker deg for det, herre. Vær med og fyll dem opp, herre, alle som ser på med din fred, din godhet, i Jesu navn, og tale helbredelse over deg. Amen. Takk, Jesus.